Jeg heter Bjørn Arne og jobber som asfaltarbeider. Det jeg liker best med min jobb, det er at det er forskjellig fra dag til dag. Du gjør aldri samme jobb enn to ganger. Du har alt fra E6 til innkjørsler, til alt fra store prosjekter til veldig små. Du er en ny plass, med en ny jobb, med en ny utfordring. For at asfalten skal bli bra, så må også grunnarbeidet først være bra. Det som skal til for at det blir bra, det er jo asfaltlaget det da. Det er viktig å ha god kjemi på laget. Og da har vi det artig å flire og gjøre god jobb. Du må være flink til å samarbeide, og du må like å være ute og ta i et tak. Det som gjør jobben min ekstra kult, det er laget mitt. De er med hver dag. Det laget gjør for hverandre, og hjelper å dra hverandre oppover, og gjør hverandre bedre. Samholdet og samarbeidet i PAB er det beste firmaet sånn sett jeg har vært i. Vi spiller hverandre gode. Jeg blir flinkere i jobben min fordi jeg har gode kollegaer som gjør meg bedre.